Det noe som heter jo flere kokker jo mer søl. Det stemmer ikke her I dag. Jeg har fått storfint besøk fra to stykker fra Jericho skole. Bendik og Joey, sjette klasse der. De har vært på Geitebyra matkultursenter og lært masse denne uten her. Og en av de som har virkelig inspirert disse unge her, det Marjorie Solomon. Du kokk og undervisningsansvarlig, så der det faglige ligger til grunn for det hele. Og Bendik, hva du har lært denne uka her? Jeg har lært om varmebehandling og matrester til kompost. Jeg har lært å lage ny mat som jeg aldri hadde smakt på før. Så spennende. Joey, hva du har lært deg som du husker best? Jeg likte best når vi sådde frø, og så sånn ertefrø, sånn at ja, det blir en erteplante da. Ja, dere heldige. På tirsdag så tok vårt team en liten tur opp for å se hvordan dere hadde det her. Bare se her. Trine, hvis du går og henter bananene oppi mingefæren. Alt I sammen, hele greia. Ja. Herlig. Så kan du stoppe litt. Den her ble jo ikke grønn nok. Nå, kjør på. Hvordan går det, Lars? Det går bra. Det slitsomt, eller? Ja, veldig. Har du lagt smoothie på denne måten før? Aldri! Ideen til Geitmyra matkultursenter for barn fikk Andreas Viestad I 2009, da han tilfeldigvis gikk forbi gården på Sagene I Oslo. Mm. Oh. Perfekt stekt, jo! Målet å lære barn sunne matverdier. Nå lager de kjempedeilig sei og diverse tilbehør. Og det en av de fantastiske tingene som vi ser at når ungene lager maten selv, så liker de den mye, mye bedre. Hvordan det med grønnsaksspisingen din? Jeg spiser egentlig bare grønnsaker fordi mamma sier at jeg må. Men etter å ha vært her da, vil du spise mer? Det kommer an på hva slags grønnsaker det Nå skal dere, Marte, en grønnkålpesto. Litt til. Okay, kom igjen. Se på denne pizzaen her. Veldig godt. Den osten var veldig myk. Var det annerledes enn det du hadde forventet? Ja, veldig annerledes enn vanlig pizza egentlig. De matvanene man får tidlig, de bærer man med seg resten av livet. Det betyr at hvis man får dårlige vaner, så har man dårlige vaner resten av livet. Men hvis man får denne kjærligheten til den sunne maten, så det noe som sitter I, noe man kan bringe med seg videre til sine barn igjen. Skål! Utrolig spennende dag dere hadde der oppe. Men Joey, jeg så du satt på sykkelen med hatt og solbriller. Ja. Var det gøy? Ja. Smakte det godt? Ja. Men Bendik, hva var det dere hadde oppe I denne smoothien dere laget der? Jeg kan ikke huske så mye, men jeg husker vi hadde spinat. Kiwi, äpple, banan och lite juice. Och kokosmjölk. Och kokosmjölk. Det hörs väldigt gott ut. Det var fint att ha en sån cykel hemma som man kan lage smoothie på. Vi kan göra det på annat mått en fin mått att spise grönsaker och frukt på. Men Maj-Britt, denne uken som de har varit på Geitemyra nå. De har varit här från måndag till och med torsdag. Ja. Men vad sker I dag? I dag skal jeg dra ut til Jericho skole, og elevene skal vise frem en sunn og god matpakke. Som okay. De skal vise at det de har lært kan de omsette I praksis. Skal de fortelle hva som sunt. Ja. Henrik, du klar til å vise deg matpakken din I dag? Ja. Den sunn og god? Ja. Hvordan med det, Joey? Matpakken min veldig sunn. Ja, det bra. Da har du lært litt om det. Men nå må du fortelle oss litt, Henrik, hva du gjør her nå. Nå får vi sild. Nei, sei. Det er en fisk, det helt riktig. Og så har vi urter, salt og pepper oppi her, og så tar jeg seien og legger oppi, litt rundt, og så tar Maj-Britt og steker. Ja. Dere glad I fisk? Ja, jeg veldig glad I fisk. Ja, godt. Ja. Så begge to, det var ikke noe overraskelse når dere fikk servert fisk på Etmyra? Jeg hadde aldri smakt en fisk som fisk før. Jeg hadde aldri helt likt hvit fisk før. Hvordan fisk spiste du da? Laks og før og sånn. Ja.
Men nå vet du at neste gang i fiskebutikken, når du er ute og handler med far, så kan du be om seg. Ja. Og far, han har kjørt deg ned her i dag, far til Bendik. Jeg måtte spørre litt grann, da, om Bendik har forandret seg litt på en uke, har fått litt andre interesser. Og det svarte han bekreftende på. Du var interessert i å lage mat, og du smakte på nye ting. Og du har også laget en av de rettene som vi så på innslaget her, og servert kameratene dine. Hva var det? Det var... Jeg husker ikke helt hva det heter, men det var en rar type pizza. Grønnkålpizza. Med cottage cheese på toppen. Men hvordan ble det mottatt av kameratene dine? Nei, jeg serverte det for lillebroren min, mamma og pappa. Ja. Det synes jeg var veldig godt. Så bra. Og Robby, hva er det du holder på med her nå? Jeg river eple og lager rå kostsalat, tror jeg. Helt, du ikke bare tror det, du vet det. Jeg vet at du gjør det. Og det du har her, hva du har fra det røde som ligger der? Det ligger litt i navnet. Rødbeter. Helt riktig. Og det gule, det er? Gulrot. Og det grønne, det er de? Selleri. Ja, riktig, stilkselleri. Ja. Og det siste du har nå, det er? Eple. Ja. Og så har vi denne fine grønnsaken her, som smaker veldig godt. Husker du hva den heter? Nei. Begynner på F. Fenn. Husker du, Bendik? Nei. Fenikker. Ja, og den har litt sånn anis eller sånn lakrissmak, så den kan vi også finhake litt og legge opp der. Pluss litt kjerner. Og det som er lurt, hvis dere har noen hjemme som ikke er så veldig glad i grønnsaker, så vi er lett å lage råkost, så blander vi alt sammen. Mm. Men Maj-Britt, dere har også litt ideer om at man kan anrette på en annen måte. Ja, for mange barn de liker ikke noen ting blandet. Så det greit å presentere råkost som en liksom taco-modell, hvis man kan si det. At de plukker de fine fargene og tar det de liker best. Og så selvfølgelig tvinger de til å smake på noe nytt, og det må man også gjøre. Mm. Har dere smakt noen nye ting nå som, dere var, litt, som var nytt for dere på de dager dere har vært på hjertet middag? Ja. Hva var det du... Blåskjell. Ja, hvordan var det? Ja, det smakte ganske godt. Ja, er det sånn at du har lyst til å prøve det? Ja. Ja. Kanskje det neste du tilbereder til familien, det blåskjell? Kanskje. Det for taco? Robby, fikk du noen nye smaker? Sei. Jeg hadde vel egentlig aldri smakt det før. For den falt i smak den også. Hæ? Synes du den var godt? Ja. Ja. Det kjempefint. Men du, Maj-Britt, Geitmyra Matkultursenter, hva er... det er Andreas Visias som dro i gang siden 2011. Ja, hvis du ikke er der. Hva er hovedfokus dere har når du tar elever inn der? Og det er fortidligvis Oslo-skoler. Det er Oslo-skoler, og da, det vi skal gjøre er å lære barn å bli glad i mat før de går. For vi driver ikke å snakke om hva som er sunt og usunt. Vi vil bare at de skal forstå hvor maten kommer fra. Hvordan matproduksjon foregår. Mm. Og det å lære å spise nye ting og... Vær litt vågal og prøve nye ting, og forholdsvis økologiske ting. Det tror vi veldig på. Kan du drikke litt sånn imellom der, så får vi litt nøtter også? Det er godt. Og så kan dere ha vel litt grann gode, sunne kjerner. Litt sitron på det. Mm. Er dette her en råkost dere kommer til å spise? Ja. Ja, så bra. Og rødbeter er kjempespennende. Jeg pleier å si når jeg jobber med barn at man skal prøve å spise regnbuen hver dag. Fordi da får man i seg, i frukt og grønnsaker, så skal man prøve å spise regnbuen, og så da får man nok av de grønnsaker man bør ha. Det snakket man på Geitmyra om hvor mange man skal ha om dagen, og forskjell fra Japan, der man sier 17 om dagen, og i Norge 5 om dagen. Mm. Så stor forskjell fra kultur til kultur. Ja, den er kjempefint. Og begynner fisken nå. Og den ser bra ut, altså. Du steker, og det er viktig med fisken også, at den ikke overstekes. Ja, den må være saftig og tørr, og du, derfor gjerne mange barn ikke synes... Eller voksne tror at barn ikke liker fisk, for det vet man at de gjør, men den skal være saftig og god, ikke overstekt. Ja. Jeg må si, Bendik, jeg bare låne deg litt her før du vasker hender. Fordi du kom inn her i dag, så får jo alle sminke. Så spurte jeg Bendik at hvordan blir det å få opp seg litt sminke? Ja. Du får litt pudder. Ja, det går bra det. Ja, hvorfor gikk det bra? Fordi at på karneval var jeg kledd ut som prinsesse. Hva sa du nå? På karneval på skolen var jeg kledd ut som en prinsesse. Ja, jeg vet ikke, da har jeg litt sminke på morgenkrisen. Hvordan synes du det var? Det var veldig gøy, egentlig. Ja. Og litt mindre sminke her enn som prinsesse, i hvert fall, så han er helt trygg. Stille dere to et spørsmål. Ja, det er fredagen i dag. Ja. Hva skal dere spise i dag? Ja, du skal ta taco eller pizza. Taco eller pizza. Ja, og det er hver fredag, ikke sant? Ja. Men, dere likte fisk også? Ja, det var veldig godt. Ja. Spiser du også? Vi har egentlig ikke noen fast middagsplaner. Vi bare... Men hvis du kunne velge, da?
Da ville jeg vel kanskje spist taco eller pizza. Ja, det er litt morsommere enn fredag, og man skal jo ha det litt gøy på fredager. Ja, og det skal vi nå også, for tredje år på Rall så arrangeres det humorfest I Bergen. Vi har jo vært innom der en gang før I dag. Fire dager til ende, så inntar både de beste komikerne fra Norge, men også internasjonale komikere Bergen. Og Klaus Holte, du står der nå med to av de som skal opptre I løpet av helgen. Ok, jeg sier vær så god til deg. Ok. Vær så god. Ok.